historien på vattnet I fonda. Se hvordan vi har det, vi går gjennom rommet. Bettina sjefen med egen allé, men hun ikke alene. Kom, bli med! Her I Mota kommer prøvene inn. Vi sjekker formalinen og tar en liten spinn. Elin og Åse og Siri står på, legger en prøver til de blir blå. Legger prøven til makroskopi. Vi skjærer og beskriver tarm og biopsi. Hildegunn og Alma har ansvaret her. For denne jobben må man kanskje være litt sær. Lisbeth og Janne tar over stafetten. Fremføring og støping, vi gjør klar kassetten. Ut med vannet, inn med paraffin. Den holder seg evig slik som skjønnheten din. Klokkene må snittes, farges på maskin. Gimsa og Kongo, hematoxylin. Her har vi din, en gunnelele. Vi passer på at bordet blir rene. Setter samme kode, IKT og kvalitet, alt I samme hode. Jakt på diagnose, patologen på plass. Mistenkelige celler, skannet fra et glass. Altid på hugget, hva kan det bli? Patologen på sporet. Patolog bestiller, vil gjerne ha svar. Trude og Therese på immunhjør seg klar. Antigen og antistoff, finner vi en tumor. Alvorlig diagnose, da trenger vi litt humor. Dette var historien om alt her hos oss. Mangler du info, vi kan pakke som en post. Da det bare en siste ting å si. Den beste arbeidsplassen. Patologi!